Yeah! Hei, når det blir galskap i en klubb, blir det virkelig crazy. Det har vært en kjempebra første uke, og vi har hatt det utrolig gøy. Ok, dere skal finne tre jordbær under kremen. Jeg teller ned. 3, 2, 1! Kom igjen nå! Nesten. Det er litt vanskelig her. En på Julie. Og... Kom igjen, Philip. Du, Julie! Yeah! Fuska jo! Du klarte det! Men vet du hva? Det er en utfordring du ikke har sett ennå. Det virket veldig enkelt. Flytte bomullsdotter. Men det skulle vise seg å ikke være så enkelt som vi trodde. Ok, er dere klare? Ja. Da skal dere ta klister på nesen først. Ja. Mamma, skal du ta klister til? Mykkelig. Oi, oi, oi. 1, 2, 3. Kom igjen nå. Og der ser det ut som Philip har litt overtaket. Oi, nei. Det ser ut som... Julie leder. Hva? Jeg fikk 3 på den. Nå er det egentlig ganske likt. Dette her er ikke enkelt, altså. Kom igjen, dere. Det ser litt vanskelig ut. Nå tror jeg Philip leder. Dette er ikke enkelt. Kom igjen nå. Kom igjen nå. Jeg vinner, da. Jeg vinner. Nå leder Philip. Men du er rett bak hjulet, så det er bare å fortsette. Jeg har ikke vis, da. Dette er ikke lett, altså. Ok, folkens, da er tiden ute. Skal vi se her. Ja, hva? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Spill på 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Og da har vi en vinner. Yes! Det er Philip. Yes! Mer The Club ser du på Disney Channel, og sjekk ut hva vi har forberedt neste uke. Hei alle sammen, og velkommen til mitt lille dansekursus her i dag. Bellissimo! Stopp! Hvis du ønsker å subscribe, trykk her. Og ønsker du mer morsomme klipp, trykk her. Ha det bra!